Oh. Verdens gøyeste film. We're looking for nice girls. We're gonna look respectable as fuck. They're leaving. It's all part of the plan. Vi gleder oss. Herregud, vi gleder oss. Mike and Dave Need Wedding Dates har altså premiere om få strakser. Og denne filmen her er jo altså en film vi har gledet oss til i flere uker nå. Vi har jo gjort alt vi kan for å promotere denne filmen best mulig i samarbeid med Fox Films. I denne anledning var vi på tre dater. En arrangert av noen vi aldri før hadde sett. Velkommen inn! Hei! Jeg glemmer meg. Hilmar heter jeg. Start altså show. Dennis heter jeg. To av de arrangert av hverandre. Nå er alle datene vel overstått. Skal vi oppsummere? Ja, vi kan oppsummere. Første daten var jo planlagt av noen andre. Det var en blind date med et par. Som virket veldig søte og hyggelige i begynnelsen. Og så bare gikk det en vei. Jeg vet ikke om vi skal si at det gikk til himmels eller åt skogen. Men det gikk nå i hvert fall en vei. Det var ganske interessant. Du ble overfalt på slutten der. Det var krangling, det var slåsskamp, det var pole dancing. Og gudene vet hva. Det var ganske crazy. Det var intenst. Det var intenst. Men det var gøy allikevel. Så lenge det var gøy. Ja. Så er jo det viktigste. Date nummer to, da var det jeg som skulle i ilden. Jeg måtte hoppe rundt som en idiot på minigolfen i Albi i Spania. Stemmer det. Har aldri følt meg så dum før. Men du klarte deg overraskende bra. Du var flink på hullen, altså. Ja. Men du skapte en klein date som var jo da litt av poenget. Var det. Så 10 poeng til deg. Takk. Siste daten, da var det du som skulle i ilden, Dennis. Meg. Hvordan føltes det? Pubcrawl er jo det kuleste jeg vet. Sant? Men pubcrawl med diverse oppgaver som må gjennomføres er vel kanskje ikke så kult? Ikke like kult det. Vi har hatt noen fantastiske dates, summa summarum. Nå er det bare én ting som gjelder, og det er å gå og få med seg Mike and Dave Need Wedding Dates på kino. Vi, siden vi er så gavmilde og grei, så deler vi ut 6 billetter. Sjekk ut Instagram, vi legger link under descriptions her. Der kan du altså vinne 2 billetter til deg og en venn, eller kjæreste, eller mor, eller far, eller søster, eller bror. Eller nabo. Eller nabo! Da synes jeg egentlig at vi bare avslutter med siste del av denne fantastiske traileren. Skal vi gjøre det? Vi gjør det. Se på dette her. Dette vil dere ikke gå glipp av. Are you okay? I am now. I saved your life! She's okay? I saved your life! Yeah. Grandma, I'd meet Alice. She's super smart. Tatiana, she's a school teacher. The key to teaching children is repetition. Mm-hmm. You'd be surprised how stupid they are. Let's play bocce. Should we take it easy? Absolutely not. We should let them lose with dignity, which is what I'd like to think we would do. Don't make me throw it down. That sounds like you guys are like watching porno or... No. They have the Rodfather. I don't know if we're gonna get it though, if we haven't seen the Godfather. Get it all in, I'm a freak little bitch. Who are these girls? They're supposed to be making us look cool. Oh! Oh my gosh, she's Superman! Your turn, Mike! Don't ever do that. I could do anything that they could do. Is it okay? Oh, she looks like burn victim Barbie. And you're Black Ken. Throw it down.